Og når regjeringen legger frem en helse- og samhandlingsplan, og ikke en helse- og sykehusplan, så handler det om at regjeringen mener at samhandling er en del av svaret på de utfordringene som tjenesten står overfor. Jeg heter Juliane og kommer til å snakke først litt overordnet om nasjonal helse- og samhandlingsplan, og litt særlig om samhandling, før Kjersti skal dras gjennom ny strategi for digitalisering av helse- og omsorgstjenestene. Jeg begynner med å zoome litt ut. Regjeringen har satt 5 overordnede mål for helse- og omsorgspolitikken. Nasjonal helse- og samhandlingsplan alene skal jo ikke svare ut alle disse målene, så det er viktig å se denne meldingen i sammenheng med regjeringens andre meldinger og strategier. Så folkehelsemeldingen, helseberedskapsmeldingen og helse- og samhandlingsplanen utgjør sammen de overordnede rammene for helse og regjeringens helse- og omsorgspolitikk. I folkehelsemeldingen så presenteres den samlede innsatsen for god helse og livskvalitet i befolkningen. Det tverrsektorielle folkehelsearbeidet er viktig for å utjevne sosiale helseforskjeller. Helseberedskapsmeldingen setter politisk og strategisk retning for fremtidig helseberedskap, mens nasjonal helse- og samhandlingsplan handler om helse- og omsorgstjenestene, altså både de kommunale helse- og omsorgstjenestene og spesialisthelsetjenesten. Det er her regjeringen samler sine løsninger for å sikre at helse- og omsorgstjenesten er rustet for fremtiden. Og denne meldingen har mer overordnet virkemiddelbruk. Det er mindre den detaljerte føringen om hvordan tjenestene skal ytes. Det handler om to ting. Det ene er jo at det er en villet politikk fra regjeringen å gi økt handlingsrom til førstelinjen, tråd med tillitsreformen. Og det andre er jo en anerkjennelse av at det i helse- og omsorgstjenesten er både evne og vilje til innovasjon og til å innføre gode tjenestemodeller. Det er noe regjeringen ønsker å støtte opp under. Så har regjeringen lagt frem en tverrsektoriell eldrereform som skal bidra til at et mer aldersvennlig samfunn og til at eldre kan leve aktive og meningsfulle liv og bo hjemme på en trygg måte så lenge de kan og vil. Samtidig som både eldre og deres pårørende skal ha trygghet for at samfunnet stiller opp når behovet for tjenester melder seg. Opptrappingsplanen for psykisk helse, det er regjeringens helhetlige plan for å bedre den psykiske helsen i befolkningen og også en samlet tjenesteutvikling. Så kan jeg si at trygghets- og mestringsteknologi eller digital hjemmeoppfølging er jo omtalt i flere av disse meldingene, sånn både i påtrykt hjemme og opptrappingsplanen og i helse- og samhandlingsplanen, så det er jo en del av en ønsket tjenesteutvikling. Så har regjeringen også varslet at det kommer en ny melding om prioritering. Det kommer en melding om de akuttmedisinske tjenestene og en forebyggings- og behandlingsreform for rusfeltet. I tillegg så er det jo meldinger som legges frem på andre sektorområder som også har betydning for helse- og omsorgstjenesten. Så her er det mye som skal ses i sammenheng. Så med litt tilbake igjen til helse- og samhandlingsplanen. Regjeringen har pekt på 3 overordnede utfordringer for helse- og omsorgstjenesten. Helsepersonellkommisjonen sin rapport har vært et viktig kunnskapsgrunnlag i arbeidet med meldingen. Og regjeringen mener jo at mangel på personell er den største utfordringen som helse- og omsorgstjenesten står overfor. Og utfordringen er forventet å bli størst for de kommunale omsorgstjenestene. Som følge av den demografiske utviklingen vi ser, så må vi belage oss på ytetjenester på en annen måte fremover enn det vi har gjort til nå. Og her vil jo digitale løsninger kunne, og andre former som gjør at vi bruker personellet best mulig, er jo en del av løsningen på det. Og selv om det har skjedd veldig mye positivt siden samhandlingsreformen, så vurderer regjeringen at fortsatt er en av de største utfordringene for dårlig sammenheng mellom tjenestene. Og pasienter med store og sammensatte behov er jo de som er særlig sårbare når det svikter. En tredje utfordring er å sikre likeverdig tilgang på helse- og omsorgstjenester.
Det har både en demografisk dimensjon, en geografisk dimensjon som by og land, og også en sosioøkonomisk dimensjon. Og regjeringens viktigste svar for å sikre likeverdig tilgang, det en sterk offentlig helse- og omsorgstjeneste. Ja, i meldingen så det veldig mange, mange tiltak. Jeg rekker ikke å komme inn på alle. Så nå kommer jeg til å presentere de seks hovedgrepene som regjeringen har pekt på. Men i tillegg vil jeg også bare nevne at det også viktig omtale av ønsket om en mer forebyggende helse- og omsorgstjeneste. Pasientsikkerhet et nytt nasjonalt rammeverk for. Og det også ganske mye om hvordan regjeringen vil støtte kommunene med å ha en mer kunnskapsbasert praksis. Men nå tegner disse seks hovedgreppene her da. Rekruttere og beholde personell. Det handler om at den offentlige helse- og omsorgstjenesten skal være et attraktivt arbeidssted i et livslangt karriereløp. Blant de viktige innsatsområdene der er fagarbeiderløft, mer vekt på breddekompetanse, arbeid med hensiktsmessig oppgavedeling og innføring av offentlig tjenestenær spesialistgodkjenning for flere helsepersonellgrupper. Når det gjelder finansieringsordningene, så følger regjeringen opp flere forslag fra sykehusutvalget som handler om å endre finansieringen av spesialisthelsetjenesten. I tillegg så varsler regjeringen at det vurderes endringer i finansieringen av fastlegeordningen. Regjeringen sier også at den ønsker å prøve ut og innføre nye organiseringsformer, både for å skape mer sammenhengende tjenester og for å legge til rette for bedre bruk av personell og kompetanse. Da er det flere områder som er aktuelle, for eksempel mer integrerte tjenester for barn og unge innen psykisk helse, og mer bruk av kombinerte stillinger på tvers av kommuner og sykehus innenfor svangerskap, fødsel og barselsomsorgen. Ny strategi for digitalisering, det kommer Kjersti tilbake til. Når det gjelder regelverket, så er jo målet at regelverket på en så enkel og klar måte som mulig bidrar til at det ytes helse- og omsorgstjenester som er gode og likeverdige. Så i meldingen så varsler regjeringen en del regelverksarbeid. Det er oppsummert i kapittel 2, så det en litt sånn grei oversikt å se. Siste grepet her, det handler om at regjeringen mener at en attraktiv og fremtidsrettet allmennlegetjeneste er et av de viktigste grepene for å sikre en bærekraftig helse- og omsorgstjeneste. Regjeringen vil at det skal være mer tverrfaglighet i fastlegekontorene og et bredere faglig tilbud i fastlegekontorene. Regjeringen mener at det er nødvendig at kommunene har tilstrekkelig handlingsrom i hvordan de organiserer fastlegetjenestene, slik at de lokale behovene kan møtes med gode lokale løsninger. Så regjeringen vurderer jo endringer både i organisering og finansiering, blant annet i lys av rapporten fra ekspertutvalget på allmennlegetjenesten, og vil legge frem et samlet forslag til endringer for Stortinget våren 2025. Så tenkte jeg å gå litt nærmere inn på samhandling. Og når regjeringen legger frem en helse- og samhandlingsplan, og ikke en helse- og sykehusplan, så handler det om at regjeringen mener at samhandling er en del av svaret på de utfordringene som tjenesten står overfor. Finansieringsordninger er noe som ofte trekkes frem som et hinder for god samhandling. Regjeringen foreslår å innføre et rekrutterings- og samhandlingstilskudd som skal understøtte tjenesteutvikling, samarbeid om gode pasientforløp og gode tjenester der folk bor. Regjeringen foreslår da at et sånt tilskudd, midlene de bevilges til de regionale helseforetakene, men midlene brukes etter enighet mellom kommuner og sykehus. Og tanken er at det skal være de lokale behovene og prioriteringene som skal være førende. At det legges opp til et godt handlingsrom her i hva de skal gå til. Det er jo
i dag digitaliseringen en integrert del av arbeid med, med tjenesteutvikling. Når det gjelder spesialisthelsetjenesten, så foreslår regjeringen å redusere andelen aktivitetsbasert finansiering fra 40% til 30%, noe som kan gi sykehusene økt strategisk handlingsrom, som kan gjøre det enklere å yte tjenester på nye måter med bruk av teknologi eller samarbeid med kommunen, for eksempel. Regjeringen vil også bygge videre på og videreutvikle de 19 helsefellesskapene som er etablert mellom kommuner og sykehus. Rekrutterings- og samhandlingstilskuddet skal vi gjøre det enklere for helsefellesskapene og samarbeide om tjenesteutvikling for de prioriterte pasientgruppene. Og regjeringen har også lagt vekt på at helsefellesskapene, når det jobbes med tjenesteutvikling og god pasientforløp, så skal man også vurdere forebygging, rehabilitering og tilrettelegging for mestring i arbeidet. Og akkurat når det gjelder rehabilitering, så kan jeg jo nevne at helsedirektoratet har fått i oppdrag å utrede hvordan flere rehabiliteringstilbud kan digitaliseres. Digital samhandling skal Kjersti si mer om, men det er jo klart at bedre digitale løsninger er en viktig forutsetning for godt samarbeid mellom de ulike aktørene i tjenesten og god pasientforløp. Også viktig for pasientsikkerheten. Tørn-programmet er det sikkert mange som kjenner til. Tørn startet jo under KS i kommunene og ble 24 utvidet til gjelder for hele helse- og omsorgstjenesten. Det er et program som skal understøtte nye arbeids- og organiseringsformer i tjenesten. Altså mer bruk av kombinerte stillinger på tvers og hensiktsmessig oppgavedeling på tvers av både virksomheter og nivåer og yrkesgrupper. Regjeringen har også varslet at den vil evaluere dagens modell for utskrivningsklare pasienter i dialog med kommunesektoren, med sikte på gode pasientforløp med trygge overganger og effektiv ressursbruk. De lovregulerte koordineringsordningene kan være viktige for pasienter med store og sammensatte behov. Regjeringen varsler at den vil gjennomgå og se om det er noe behov for forenklinger eller tydeliggjøringer som gjør at disse ordningene blir nyttige og får verdi for både pasienter, pårørende og tjenestene selv. Og til slutt vil jeg bare si litt om veiledning til kommuner. For regjeringen er tydelig på at den ønsker å gi mer veiledning og informasjon om kommunalt og interkommunalt samarbeid, og også mer veiledning knyttet til planleggingskompetanse i kommunen generelt, og muligheten for mer tilpasset planleggingsverktøy for de kommunale helse- og omsorgstjenestene. Yes, det er jo jeg til deg, Kjersti. Tusen takk. Ja, som Juliane også nevnte, så inneholder Nasjonal helse- og samhandlingsplan også regjeringens nye strategi for digitalisering. Og helse- og omsorgstjenestene er helt avhengig av gode digitale løsninger, og de digitale løsningene må bidra til at vi kan gi gode eller bedre tjenester på en mer effektiv måte. Og det innebærer også at de digitale løsningene må være en integrert del av tjenestene. Og digitaliseringen skal støtte opp under regjeringens mål for helse- og omsorgstjenesten, som var disse 5 målene som Juliane innledningsvis presenterte. Og ja, nå ser dere på bildet her, så har vi kapittel 9, som er strategien, eller i kapittel 9 i samhandlingsplanen, som er der det er beskrevet. Men digitalisering er også beskrevet flere andre steder da, i meldingen under de forskjellige områdene. Og i arbeidet med digitaliseringsstrategien så har vi hatt en bred innspillsrunde, der vi har gjennomført 2 rundebordskonferanser, en med Nasjonalt e-helseråd og en med representanter fra næringslivet og fra akademia. Vi har også hatt en skriftlig innspillsrunde,
Og overordnet så var innspillene fra disse innspillsrundene at det var bred støtte til de prioriterte samhandlingsløsningene, altså digital samhandling og for eksempel som pasientens legemiddelliste, som sikkert flere kjenner. Det var også flere av aktørene som opplyste at regelverket oppleves som utfordrende, og da særlig knyttet til ulik tolkning mellom virksomheter, altså av regelverket. Men det var ikke konkrete forslag til mulige regelverksendringer. Det var også flere av aktørene som fremhevet dette med at standarder og at standardisert språk er viktig for digitaliseringsutviklingen. Og næringen ønsket også mer forutsigbare rammer og etterlyste altså en tydeligere rolle og ansvarsavklaring om hva staten ønsker å ta ansvar for og hvor næringen kan spille en rolle. Og så var det også generelt høye forventninger til helseteknologiordningen, og da både fra kommunesiden, men også fra sykehussiden. Så det var noen av de innspillene vi har fått. Vi har fått mange gode innspill som vi har brukt da, i arbeidet, som har vært veldig, veldig nyttig. Og til da, regjeringens nye strategi så går det ut på at de ønsker å arbeide mer stegvis, der vi starter med å teste ut tidligere og evaluerer og vurderer behovet for å justere kurs underveis før vi skalerer opp det som virker. Hvor vi på denne måten kan ta ut gevinster og nytte til helsepersonell og innbyggerne raskere. Samtidig så ønsker vi å bygge videre på det vi har. Vi har i dag flere gode nasjonale e-helseløsninger, blant annet Kjernejournal og Helse Norge, som allerede i dag bidrar til samhandling i sektoren. Og dette er da løsninger som man ønsker å bygge videre på. Videre så presenteres i strategien så er det en tydeliggjøring av roller og ansvar i arbeidet med digitalisering. Og det fremgår at hovedansvaret for digitalisering ligger hos aktørene i sektoren. Og det pågår jo allerede i dag masse godt arbeid med digitalisering, og det er jo aktørene i sektoren som kjenner behovene best, og som må drive digitaliseringsarbeidet. Samtidig så ønsker regjeringen å legge til rette for gode rammebetingelser for at aktørene skal kunne ta det ansvaret. Og det er da beskrevet flere tiltak i strategien, hvor jeg vil gå gjennom noen av disse da. For det første så har man styrket myndighetsrollen ved at man har slått sammen Helsedirektoratet og Direktoratet for e-helse fra 1. januar 2024. Og det betyr at vi nå har én nasjonal myndighet for digitalisering i helse- og omsorgstjenesten. Og det gjør det mulig for direktoratet da, at de kan se digitalisering også i sammenheng med de andre virkemidlene de har, og bidra til at digitalisering blir en integrert del av tjenesteutviklingen. Videre så ønsker regjeringen å støtte opp under det lokale ansvaret for digitalisering gjennom helseteknologiordningen. Og helseteknologiordningen ble, den kjenner dere sikkert til flere av dere allerede, hvor det er bevilget 150 millioner kroner i år til helseteknologiordningen, som da består av en rekke tiltak, blant annet tilskudd til kommuner som går foran, og også tilskudd til nettverk. Og det er Helsedirektoratet som forvalter helseteknologiordningen, hvor de i år fikk rundt 200 søkere til denne tilskuddsordningen til kommunene, hvor det er 66 som har fått tilskudd. Og det er da prosjekter som går på forskjellige teknologiområder, alt fra journalløsninger til velferdsteknologi og digital hjemmeoppfølging. Jeg tror for eksempel at det er Helgelands kommune og Helgelandssykehuset har fått
tilskudd til, til et prosjekt på digital hjemmeoppfølging som skal følge opp kronisk syke pasienter i, i regionen. Videre så fremgår det i meldingen at regjeringen vil prioritere digital samhandling, som Juliane også var innom, og det handler om å prioritere dette som går på tvers av kommunene og, og sykehusene, og der har man konkret prioritert 1,25 milliarder kroner over 6 år, så det er en, en stor satsing. Og det skaper forutsigbarhet fordi den går over 6 år. Men det er også det at det er prioritert konkrete tiltak innenfor digital samhandling. Det er også med til å ja, sette ambisjonsnivået og også hvilke områder vi skal, skal jobbe felles med da, i, i årene fremover. Og konkret så handler disse, eller så skal disse løsningene bidra til at helsepersonell kan få en oppdatert oversikt over hvilke legemidler en pasient bruker. Det er da pasientens legemiddelliste. Man skal også kunne se historikken og nyere prøvesvar. Man skal få tilgang til journaldokumenter fra, fra andre virksomheter. Man kan, skal få tilgang til å kjenne til kritisk informasjon om for eksempel allergier eller proteser, og også resultater fra, fra ulike målinger knyttet til, til helsetjenesten, nei, til helsen din eller den helsehjelpen du har fått. Så det, det er løsninger som jo vil gjøre at vi kommer et veldig langt stykke med, med å dele relevant informasjon på tvers av, av tjenesten og bidra til, til samhandling. Og det er også i tråd med de innspillene vi, vi fikk, der det var bred støtte til de prioriterte samhandlingsløsningene. Videre så fremgår det også av planen at regjeringen vil etablere et digitalt helsekort for gravide. Og det er det avsatt 26 millioner kroner til i år. Der Norsk Helsenett og Helsedirektoratet har fått i oppdrag å ja, få til en utprøvning da, av et sånt helsekort i samarbeid med tjenesten. Ja, og så tenkte jeg å nevne litt om dette med regelverk, som også var en av de innspillene som vi fikk i, fra innspillsrunden. Og departementet har nå satt i gang et arbeid der vi skal gå gjennom taushetspliktreglene i helsepersonelloven og pasientjournalloven. Og Helsedirektoratet har også fått i oppdrag å bidra inn i det i arbeidet som da vil pågå frem mot, mot sommeren 2025. Og målet for gjennomgangen vil da være å få klarhet i utfordringsbildet, og det betyr da konkret om utfordringene som oppleves rundt regelverket skyldes at man er usikker på hvilket handlingsrom som ligger i regelverket som det er i dag, eller om det faktisk er behov for innholdsmessige endringer i regelverket, eller om det er begge deler. Og hvis det vil, ja, er behov for regelverksendringer, så vil jo det ja, følge de normale prosessene for dette med høringsrunder og så videre. Og så fremgår det også i den nye digitaliseringsstrategien at regjeringen ønsker å bidra til bedre og enklere tilgang til helsedata og bruk av kunstig intelligens. Og vi vet jo at vi har gode helsedata i Norge i dag, og det er flere tiltak for hvordan vi best mulig kan utnytte de. Og blant annet ved at man har valgt å samle de nasjonale helseregistrene og helsedataservice i Folkehelseinstituttet for å få mest mulig ut av de. Videre så er jo også kunstig intelligens er et viktig område, og vi vet jo at det potensielt er at det er mye potensial i kunstig intelligens, og særlig dette knyttet til muligheten for å automatisere mange av beslutningene som,
som er i altså rutineoppgavene som er i helsetjenesten i dag. Og det jo flere som allerede har tatt i bruk kunstig intelligens som verktøy i helsesektoren i dag, og i noen sektorer, i noen deler av sektoren har det til og med kanskje vært i bruk i flere år. Så det også noe vi følger tett, hvor det blant annet også der opprettet en regulatorisk veiledningstjeneste i helsedirektoratet, særlig for kunstig intelligens, så man da har muligheten til å ta kontakt med de, hvis man har et KI-prosjekt og ønsker veiledning. Ja, så det var noen nedslag. Jeg tenkte at jeg også skulle nevne at det er inngått en samarbeidsavtale med KS om digital samhandling og helseteknologi. Og den skal støtte opp under dette, altså den nye digitaliseringsstrategien og målene som fremgår av Nasjonal helse- og samhandlingsplan. Så det er en viktig avtale, og den ble inngått forrige uke. Og så jobbes det også i offentlig sektor, i departementene, med en ny digitaliseringsstrategi for offentlig sektor. Og det er da Digitaliserings- og forvaltningsdepartementet som leder det arbeidet, men hvor samtlige departementer da bidrar inn i det arbeidet. Og de har jo kjørt også en bred innspillsrunde, så sikkert flere av dere som også har bidratt inn der. Tanken er jo da at den digitaliseringsstrategien også skal ta inn over seg, altså øvrige digitaliseringsstrategier på de enkelte områdene da, men å stake kursen ut for digitalisering i offentlig sektor i stort. Så planen er at den skal komme i løpet av 2024.